Ok, da er klokka 7:15. Perseløpet begynner klokka 10. Frokost i dag blir stor skål med cornflakes, carbs. Jeg løper langt, 3 mil i ganske bra tempo. 3:45 pace, cirka. For dem av dere som ikke vet hva perseløpet er, så er det en lavterskelløp på Eidsvoll. Jeg runder på 2,5 kilometer, cirka. Ganske flat, ganske rask. Mange som drar litt for å sette pers, og det er mange som drar litt og bruker det som treningsløp før de skal løpe halvmaraton eller maraton eller andre viktige løp. Så målet mitt med denne økta her er å få en god gjennomkjøring mot Valencia. 3 mil på ganske høyt tempo, cirka 10 sekunder saktere per kilometer enn det som bør være maratonfarten min nå. Jeg skal teste litt ernæring også. 4 sånne i timen, en hvert kvarter. 25 gram karbohydrater, så planen er å prøve å få ned 100 gram i timen. Jeg skal også få ned 400 milligram koffein. 4 sånne. Koffein. Det funker slik at det blokker ut nervesignaler som forteller kroppen din at du er sliten. Den utsetter følelsen av å være utmattet. Den må du ta cirka 3 kvarter, en time før du vil ha effekt. Og du vil ha effekt siste halvdelen av løpet. Så planer jeg å ta den etter 1 kvarter i dag, 20 minutter. Sånn at effekten kommer siste 40-60 minutter. Men grunnen til at du tar det nå og trener i dag er for å unngå mageproblemer på selve løpsdagen. For koffein kan, og gels også, og mye vann, alt sammen kan gjøre at du kan ødelegge løpet ditt. Så det er viktig å trene på det i forkant. Jeg skal også teste ut det løpebeltet her, til å ha gels og koffein i. Nå skal jeg løpe i Alfa Fly. Det er den jeg skal bruke i Valencia. Hei! Du er den på oppvarmingen? Ja. Da er det lav terskel, altså. Iskaldt. 4 grader. Klar. Jukke? Kaldt altså. Jukke skal sette pers i dag. 1,30. 35. Nei, 1,19. Legg ut. Drikke og ernæring. Jukke har tatt med bursdagskoppene til datteren. Den singleten er oppe til revurdering, altså. Kaldt, altså. Ok, første gel på start. Fin gjeng. Det er 3:48 pace. Løpt cirka 6 kilometer. Okay, jeg mistet alle koffeintabrettene. Klokka er langt fra bordet. Jeg får ikke teste det i dag. Så til med alle galser jeg skal. Og drikke hittil. Det er passert. Det er 14 kilometer nå snart. Fortsatt har vi ikke vært oppe i zone 3. Plutselig. Det kommer litt i beina. Det er ganske bra hard treningsuke, så det er ikke så hardt. Jukke ligger for det du har. Sub 1,20. Han har pers på 1,1953.
Da må jeg prøve å komme under det i dag. Jukke inn på hers med 3 sekunder. Det er 3 sekunder. Siste runde, cirka 1,5 kilometer der igjen, for nok igjen, 11 kilometer igjen for andre. Der ja, da er det god økt, ikke overraskende fint egentlig. Nei, ikke egentlig noe som burde gått. Jeg hadde vondt i beina etter 15-16 kilometer, så siste 7-8, så følte jeg meg egentlig ganske fin. Det lover bra. Ernæringen gikk som planlagt. Jeg glemte en gels, men jeg fikk med 7 stykker. Vann gikk som planlagt. Yes, det ble god økt. Det ble nesten 32 kilometer og 2 timer, med en snittfart på 3,45. Det er type økt. Jeg anbefaler alle som trener til et spesifikt løp lenger enn 10 kilometer å gjøre. Hvor lang den økta bør være, avhengig litt av hvor godt trent du er, og hvor lang distanse du har trent opp til å tåle. Men hvis du har utgangspunkt i der du er nå, og løper den turen relativt hardt, cirka 90-95% av den farta du har planer om å holde i løpet, så kommer du til å få veldig godt utbytte av det. Det du vil gjøre er liksom å ta det utgangspunktet du har nå, og så øke det, gjør det gradvis, lengre og lengre. Hvis jeg ser på den økta fra i går, ser alle splittene, jevn fart hele veien, stort sett. Litt raskere de siste 7 kilometerne. Vi ser her, pulsen jevn, fin, snitt på 147, som er ca. 82% av makspulsen min. Mye tid i zone 2 og lav zone 3. Hensikten er sannhet, så her er jo ikke høy puls, men å herde beina til å tåle å løpe lenge, hardt. De krever litt restitusjon, så du bør ta det med ro et par dager etterpå hvertfall, før du kjører en ny hardøkt.